Da fikk vi akkurat se Kenneth Berg her, som gjorde en rask prosess I kampen mot John Schools. Det gjorde vi, og neste mann ut Kim Valhalla Johansen mot Jan Lysak. Det her kan jo bli veldig spennende, og Kim Valhalla, han jo et, I likhet med både Kenneth Berg og Thomas, han et fysisk monster. Ladies and gentlemen, live from Kettering, England, Ballerina presents three final rounds in the professional heavyweight division. And in the blue corner, weighing at 100 kilograms, representing Frontline Academy in Norway, Kim Valhalla Johansen! Og her det Kim Valhalla igjen, men en ting som de får feil til stadighet klubbene de kommer fra, for... Kim Valhalla, han fra Team 1890 Valhalla, som det heter. Det en klubb I Rakkestad. Så det ikke Frontline Academy, men igjen, Kim Valhalla Johansen, han en nordmann, og han ser også ut som en viking. Han har vel kjørt den vikinglooken veldig bra, vil jeg si. I motsetning til kanskje de tidligere kampene vi har sett her I dag, så jo Kim en som vi vet kommer til å holde dette stående. Ja, for Kim han har trent taekwondo egentlig siden han var en liten gutt. Han en svartbelte I taekwondo I fjerde dan, og har, ja, han har nesten 50 taekwondo-matcher. Han har en record på 37-7 I taekwondo. Ja, og også godt kickboxing, og hans profesjonelle MMA-record jo da 1-1. Det jo en erfaren striker vi har med å gjøre her. Ja, og han har noen veldig bra spark. Jeg har følt med han litt nå I oppkjøringen hans, og jeg har følt den på internett, og det bør dere også gjøre der ute. Han på Facebook og egentlig alle plattformer som Det veldig, veldig bra å se han, og sparket hans world class. Han jo voldsomt atletisk for vektklassen sin, og spesielt med tanke på mulighet for å gå I spagat, og ja, spesielt hans høyre spark noe som ofte treffer hodet folk. Ja, og når du 107 kilo svær og 1,86 høy, og bygd som, altså han vel større enn en vanlig gresk gud. Han bygd som en statue I Vigelandsparken egentlig. En norrøn gud, må man ja, vel bare si. Ja, det kan man vel trygt si, og her det bare å passe seg for Jan Lysak. Og Jan Lysak som Kim møter, han jo en grappler igjen. Ja, det jo litt den klassiske matchupen vi ofte ser hjemme, grappler vs. striker. Ofte så kommer kanskje nordmenn fra grapplingmiljø, men her jo da spennende å se hvordan Kim, som da ofte på trening møter mange grapplere, ja. Har da sikkert forberedt seg godt mot denne kampen her. Han jo trent mye med Thomas Narmo blant annet, men han også hatt Frank Arnesen og Simeon Thoresen, så jeg var på besøk og trente med han. Så han har trent litt med grapplere, men igjen, når man har trent kampsport siden man var barn, så det ikke gjort på et halvt år å få en stødig grapplingbase. Nei, det vel scroll og komme seg opp som strategien hans hvis han nærmer seg noe bakkekamp. Da Jan Lysak, eller Jan Lysak, som ringannonseren sa her, som på vei inn. Han kommer inn til en sang av Queen. Kreativ for denne sporten å være, men jeg liker det. Ja, jeg også liker det. Jeg jo Queen-fan selv, ja, så det ingen skam å si det I 2019. Men å komme inn til buret til Queen, det enda mer legendarisk. Så kudos for det. Jan Lysak jo da 34 år fra Tjekkia. Trener på Fight by Grappler. Ja, det stemmer. Og jeg har sett litt grann på han også. Han ser ikke veldig god ut stående utifra de YouTube-klippene jeg har sett. Han søker etter takedown med en gang, og han ser egentlig ganske slagredd ut oppe. Så det store spørsmålet for Kim kan han få unna noen av disse sparka og få Jan Lysak til å rygge, så mye gjort her. Ja. Og Kim må vel da sirkle litt for å ikke havne I takedownene som Jan vil prøve på. Og Kim har også hatt en sykt bra oppkjøring. Han flipper svære traktordekk, og han kaster tæv rundt. Som, ja, det helt sykt hvordan den oppkjøringen her har vært.
Og det ser du jo på Kim også, at han jo bygd som en statue. Men Jan Lysak, han ingen liten mann han heller, der han danser rundt foran oss. Nei, vi kjenner vel egentlig bakken rister når de danser rundt begge to, så... Ja, det et par hundre kilo svære menn her i buret. Om noen få strakser nå, så får vi svaret på alle spørsmålene vi har lurt på. Spenningen til å ta og føle på. Ser du, Kim starter rolig, og der kommer takedown med en gang. Forsøk akkurat som spådd, Jan stuper inn på en takedown. Nok en takedown. Kan han få ned Kim? Og her kommer det noen sånne sidealbur fra Kim. Jan holder på en singleleg, men ja, backer ut. Og der ser det ut som det over. Det var nok en rask avslutning. Og Kim går ordentlig vikingbærsjerk her i buret. Det magisk å se på. Dette er tredje engelskmann som går i gulvet her nå i første runde. Det vel litt en fare når du litt for endimensional som Jan Lysak var her, så jo Kim veldig klar over hva som kommer. Ja, og når du stuper sånn inn for tekdansa, så det fort gjort å stupe inn i albur og knær og alt som mens hodet han satt fast i en dårlig posisjon, så ble han vel egentlig mer eller mindre plukket fra hverandre etter av disse harde slagene til Kim. Da det neste kamp ut etter denne Ole Magnor versus mot Lukas Daniel Hunter skulle den opprinnelig gå mot, men han har blitt byttet ut med Wayne O'Neill som kom inn litt tidligere i dag på Battle Arena. Tar kampen på kort varsel. Respekt for det. Veldig respekt for det. Det jo litt av det negative med å komme fra Norge, at når du drar til utlandet så opplever man ofte at folk ikke møter opp eller blir skadet, og da får man ofte ikke noe kamp. Så veldig bra at det en som stiller og går kampen mot Ole Magnor. Absolutt. Jeg synes jeg hørte 21 sekunder der, og det lynraskt over. Heldigvis så går det bra med Jan Lysak. Det ser ut til å være i godt humør begge to der de står og viser hverandre respekt. For her det ingen som uvenner. Dette en sport, og gutta setter pris på hverandre. Og det gøy å se. Veldig gøy å se, og det jo gøy å følge Kim videre nå. Nå det jo en rekord på 2-1 han har, og det spennende å se hva han kommer til å møte videre. Ja, han jo 42 år, barnefar, kommer fra Moss, bor i Rakkestad. Han satser nå da, det gøy å se. Aldri for sent. Aldri for sent, og det jo Kim et levende bevis på. Så dere som sitter der i sofaen, det bare å komme seg opp og dra på trening. Det ingen unnskyldning som stor nok til å bli hjemme. What a fight. That was fantastic. How did you feel after that one? Jeg veldig, veldig fornøyd. Alt gikk etter planen. Holdt pusten rolig. Gjorde akkurat det jeg skulle. Og det så deilig! Det så deilig! Now, Jan, he shot for... Did it surprise you when he actually shot early on? No, jeg visste det her, at han kom til å kjøre på og prøve å få meg ned. Det her øvet på sammen med Thomas Nærmo. Tusen takk, Thomas. Så det her var helt greit. Det var jeg visste hva som kom. Yeah. So, I'm so happy. And we can see that afterwards as well with the celebration. You can feel it reverberating around the entire arena, which is absolutely astounding. So what's next for you, man? Jeg vet ikke. Kanskje Russland, Kina. Jeg har fått en del tilbud, så nå bare går ferden videre. So we're going to see you back here, back on Battle Arena? Ja, veldig. Kjempebra arrangement. Jeg så fornøyd å være her. Første gang, og jeg veldig, veldig fornøyd. Fantastic. Gratulerer, sir. And we hope to see you again. Thank you very much. Back to the cage, Ricky Wright.